Et lite avsnitt her, Isar, siden vi Klar. er på Oljeberget. 4 til 11. Vi skal gjøre en liten bibellesning, eller en viktig bibellesning, fra begynnelsen av apostelgjerningene 1, hvor vi hører om Kristi himmelfart. Og nå er vi altså helt i nærheten av stedet hvor dette skjedde. Vi fordeler litt stemme i dag, så Erlend leser, og jeg skal tegne en trekant for dere etterpå. Da leser vi fra Apostlenes gjerninger, kapittel 1, vers 4 til og med 12. Da han var sammen med dem, bød han dem at de ikke skulle forlate Jerusalem, men vente på det som Faderen hadde lovt, det som, sa han, dere har hørt om av meg. For Johannes døpte med vann, men dere skal bli døpt med den hellige ånd, ikke mange dager heretter. De som nå var kommet sammen spurte ham og sa, Herre, er det på den tiden du vil gjenreise riket for Israel? Han sa til dem, det er ikke deres sak å vite tider eller timer som Faderen har fastsatt av sin egen makt. Men dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner både i Jerusalem og i hele Judea og Samaria og like til jordens ende. Da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok han bort fra deres øyne. Mens de sto der og stirret opp mot himmelen i det han for bort. Se, der stod to hvite menn i klær hos dem. Og de sa, Galileiske menn, hvorfor står dere og ser opp mot himmelen? Denne Jesus, som er tatt opp fra dere til himmelen, skal komme igjen på samme måten som dere så han fare opp til himmelen. De venter da tilbake til Jerusalem fra det berg som blir kalt Oljeberget og ligger nær ved Jerusalem, en sabbatreise derifra. Da vi var nord i Galilea, så prøvde vi å tegne saligprisningene som en trekant. Kan dere huske det? Her har vi også en trekant i den historien som Erlend nå leste, og kanskje kunne vi kalle den for himmelfartstrekanten eller misjonstrekanten. Og nå får jeg tegne det med fingeren, så dere ser det med øynene. Den ene linja, den går sånn. Mens de så på, ble han tatt opp til himmelen. Altså, Jesus ble tatt opp til himmelen fra dette stedet. Den linjen i trekanten, den er ferdig. Den andre linja, den er den horisontale. Det er misjonslinjen. Dere skal være mine vitner i Jerusalem, i Judea, i Samaria og like til jordens ender. Vi var i Caesarea et stykke ute på linja, og vi bor i Norge 2000 år unna første streken på linja. Ikke sant? Dere ser det? Og så den som kompletterer det hele. Denne Jesus som ble tatt opp til himmelen fra dere, han skal komme igjen på samme måte som dere så han bli tatt bort fra dere. Der har dere Kristi himmelfartsevangeliet i trekantens form. Frelsesverket er fullført. Frelsesbudskapet må ut mot jordens ender. Frelsesmålet blir når Jesus kommer. Og med den trekanten så er vi i gang med dagens spennende tur. Nå har vi stoppet her oppe. Og vi har stoppet ved et sted av to av Israels profeter, Haggai og Zakaria. De ligger begravet her oppe, helt oppe under høyden av Oljeberget. Ja,